satse. De siste 100 årene har vi brent vanvittige mengder gass, kull og olje. Skjønte vi ikke at dette måtte gå galt? Vi har skjønt det nå. Skjønt at noe må gjøres. Krafttaket er en konkurranse der den som klarer å redusere sine klimautslipp mest, er vinneren. Vi har satt sammen to lag som skal kjempe mot hverandre. Et Bergenslag og et Trondheimslag. By mot by i kamp for klimaet. Lagene frontes av hver sin familie. Byenes ordførere, de har hver sin store bedrift, Toro og Rema 1000, og med seg på laget har de hver sin fotballklubb. Trondheim mot Bergen. Hver uke en ny utfordring. Hvem vinner kampen for klimaet? Hvem klarer å redusere sine CO2-utslipp mest?